Mat må vi ha, og nå er vi på en butikk her på Svinesund-området, på Veteran nærmere bestemt. Og alle er jo opptatt av hvilken kvalitet det er på kjøttet, hva kjøtt koster, og at det er ferskt, og at man kan tilberede forskjellige ting, kjøttretter. Vi har veldig bra kvalitetskjøtt, og vi har veldig mye fra Holland kjøtt. Og Litauen og Rumænien, forskjellige land som er halal slaktet. Og i forhold til andre priser når det gjelder inne i Svinesund-området og Strømstad-området, så ligger med priser veldig lavt, mellom, kan man si at det er 30% til med 40% er billigere enn de andre butikker. Og vi kjører i dag veldig mye ytterligere flat beef, som vi har roast beef og kjøtt, karbonate deg og franska og høygrev til lapskauskjøtt, og så ligger det mellom 65 kroner i dag, som rundt i andre butikker ligger mellom 89 og 90 kroner. Hos oss vi finner med 65 kroner. Hva er det du har lagt fram her først? Her først vi har lagt fram en som heter ytrelår, flat beef, som vi kaller, mange som kaller flat beef og mange som kaller ytrelår, som man bruker til stekekoken og i forskjellige matlaging av kunden. Og så har vi den andre som vi har rund beef, eller franska mange som kaller, som er veldig fin og mør. Vi har også lårtunga som vi kaller, som er veldig fine, som kommer på norsk så kaller det lårtung, eller her i Sverige så kaller det okserulle. Vi kaller det sånn okserulle. Ser veldig bra ut. Ja, ja, den er veldig fin. Og så har vi noen andre som har mørbra beef, eller roast beef, som vi veldig, vi får fra Litauen, fra et firma som heter Agaras. Veldig god kvalitet. De, til børja, de hadde ikke så veldig bra, men nå har de forberedt seg, og vi har litt mer kunnskap også, og vi er veldig fornøyd med den firma. Og det er et firma som heter Venners Forskjelling i Skara, som selger veldig mye. Ikke bare dem, vi selger veldig mye butikker. Her kan man lage gode kjøttretter. Har du noe bestemt favoritt? Nei, det er forskjellig med kunder og favoritt som har, spesielt hvordan man de lager og sånn, men stort sett er mørbra beef, roast beef, som bruker det til pizza og til alle. Det er veldig mør og fint og fort å koke og sånn. Eller så har det til lapskauskjøtt, og mest kunden bruker lapskauskjøtt når vi har et kjøtt som heter høygrev, som vi kaller litt, med litt fet. Det blir litt mer smakrig når det er litt fet på den. Ellers er de andre, alle kjøttene som kan si, er veldig bra. Den flat beefen, det koster 69 kroner per kilo. Den ryden beefen og den samme koster 69. Mørbra beefen, roast beefen som vi kaller, den koster 74. Og så har okserulle eller lårtunga som vi kaller, det koster 75. Her har du en annen type kjøtt som jeg synes er personlig er veldig bra. Hva er det? Jo, her har vi en kjøtt som heter kalvekjøtt, små okse. Kalvekjøtt som er veldig bra med bein. Den kjøper vi fra Holland. Vi importerer direkte fra Holland, et firma som heter Ekro. Og den er med bein. Og den koster veldig bra pris. Vi har mellom 69 til 75 forskjellige av baklåren og fremdelen. Eller side koster 60 kroner. Her kommer en kunde med en rikholdig varekurv, og du har vært her før? Ja, jeg bruker å handle her på Adriatikkerdivs. Ja, du handler en god del og er stamkunde her, for en si da. Ja, det parkeringsplass er ganske bra her. Prisene er faktisk veldig konkurransedyktige også. Jeg skal ha dagligvarer, kjøtt også faktisk. De har veldig godt utvalg med kjøtt her. Da skal ikke jeg forstyrre deg mer, så du får ha lykke til med handling nå, nemlig det kjøttet du skal kjøpe. Tusen takk. Her til børja så har vi kalve franska, det er okse franska på 75, og så har vi kalv med bein, så vi har mellom 89 kroner, og så har vi kalv franska 89, kalv kotelette har vi 99, fersk utrelår, flat beef som vi har snakket før, så hadde vi 75 kroner. Og så har vi fersk rullé. Og så har vi mørbra beef, roast beef.
Så har vi bok, en som heter her, fremdel av okse. Og så har vi den nede med en som heter høygrev til lapskauskjøtt og sånn forskjellig, så den koster 60 kroner, 59 kroner. Her til slutt så har vi noe som mest tradisjonelt utlandske som vil ha sånne røykskjøtt. Ikke så veldig mye populært på norske, men her i utlandet kjøper veldig mye sånne tørkatt og røykskjøtt. Så vi har, og den koster, vi har to forskjellige, mellom 160 kroner til 200 kroner kilo. Hvordan bruker man det røkte kjøttet? Ja, stort sett veldig mange som koker til fårikål og sånn, samme som lapskauskjøtt som vi koker i norsken. De koker og så spiser sammen med pålegg og sånn, skjærer i tunne skiver og så spiser, for den er ferdig stekt og kokt. Så den er det. Så den bare skjærer i små skiver, men det kan man koke og da kan man spise direkte. Her er det kjøtt for enhver smak og for enhver rett, så kom hit på Adriatic Livs og kjøp kjøtt.